Her har vi fjellpulken X-Link. Det et par Matsu ski med påmonterte hurtigfester. De vil løfte pulken noe opp fra underlaget. Du får en mindre kontaktflate som vil gi en enda raskere pulk. Det vil også gi en litt ekstra fjæring, så en bedre komfort for barnet. Det vil ta sekunder å koble skia av og på. De festes på utsida av veltebøyla, som gir en god bredde i festet. Og stabiliteten vil holde seg like god ved bruk av de skiene som uten. Så hvis du ekstra glad i å gå på ski, da kanskje X-Link tingen for deg.